gjør det sammen. Svertekampanje er ikke noe nytt. Det har skjedd mange ganger gjennom historien, og særlig innenfor politikken. I denne videoen så skal jeg ta for meg en del svertekampanjer som har gått gjennom årenes løp. Og dette her var sånn de valgte å håndtere en svertekampanje i gamle dager. Og først ut så vil jeg jo først starte med å si det at å være uenig er jo en finurlig greie. Og med hvordan uenig er du? Du kan godt ta og være uenig og lage en svertekampanje fordi at du er uenig. Men har du egentlig mot til å stå for din mening og si at du er uenig til den personen det gjelder? Og på denne måten her da, så nå skal vi veldig langt tilbake i tid. Vi skal faktisk helt tilbake til 1700-tallet. Og fordi at i USA så har det, var det sånn på den tida at i politikken, hvis du var uenig med noen, så holdt du krangler, dere drev ikke bare på å baksnakke folk. De utfordret hverandre til duell. På liv og død. Men nå har jo duell blitt mer sivilisert. Da var det sånn det at i politikken, ok, jeg er uenig med deg, og hvis vi var rivende uenig, så kunne man ha utfordret motparten til en duell. Og da var det sånn det at den du var uenig med og har utfordret, har rett på å ta første skuddet. Og dette foregår som vanlig på helt vanlig måte på duell, med at det er folk som følger med at det går riktig for seg. Men den som er faktisk ble utfordret, har rett på å ta første skuddet, og nå er det jo sivilisert, så da velger de å skyte i bakken en gang, bang. Og så er det min tur, og da skyter jeg i bakken en gang, og så kan vi drikke en kopp kaffe etterpå. For da har vi tort å være så uenige med hverandre, at vi var villige til å dø for våre meninger. Det skjer jo ikke akkurat i dag. Men nå må dere ikke tenke på at dere ikke gjør den samme feil som en opposisjonsleder gjorde. For han ble utfordret av vicepresidenten. Og da gjorde opposisjonslederen som hadde rett på å ta første skuddet, han valgte ikke å skyte i bakken, han valgte å skyte opp i lufta. Bang! Og dette tolket vicepresidenten dit hen, at opposisjonslederen hadde faktisk valgt å prøve å skyte på og bomma. Så han tar og bare pistolen og skyter han vett i huet, og ja, han dør av det. Så vicepresidenten drep opposisjonslederen. Så det gjorde du på den tiden. Og en av de som har utkjempet 12 dueller på denne måten her, er Andrew Jackson. Når han gikk til valg, så er det jo vanlig at det blir en ren svertekampanje av det. Og at du forteller hvor dum du er og sånne her ting. Men her begynte motstanderen hans å gå løs på kona hans. Og kona tok seg veldig hardt og veldig nær av denne svertekampanjen. Og det gikk faktisk så dit hen det at hun sykna hen og døde. Hun døde riktig nok av et hjerteattakk. Men Andrew Jackson, han mente helt til sin død det at det var motstanderne som hadde drept henne på grunn av en svertekampanje. Og det siste tida så gråt hun mye også, så hun slet veldig mye med depresjon på grunn av denne svertekampanjen. Så så ille kan det faktisk gå med en svertekampanje. Men så er det jo noe som skjer. Han har jo valgt til president. Men så er det jo det at hun her, som heter Peggy O'Neill. Der er det det at sekretæren, altså krigssekretæren, nærmer seg henne på en bar. Og de ble et par. Men hva har det med svertekampanjen å gjøre? Jo, for det får noen rykter at hun Peggy O'Neill, eller Peggy Eaton, som hun ble kalt etter hvert, for hun gifta seg. Hun hadde jo ikke bare solgt øl og vin på disse barene. Hun hadde solgt seg selv, ble det hevda. Og vicepresidenten, Floreid Calhoun, som var hans kone. Hun ser jo på dama, hun
utstråler du ikke akkurat toleranse. Så her ble det en svær svertekampanje. Og hva denne svertekampanjen gikk ut på, er faktisk blitt nedskrevet. Og det jeg klarte å finne om hun, det var følgende. Hun kjente ikke sin plass. Hun snakket rett ut om alt som kom til henne, til og med emnet som kvinner skulle være uvitende om. Hun kastet seg inn i verden på en måte som var upassende for kvinnen. Godta henne, og samfunnet sto i fare for forstyrrelser. Aksepter den ufine og urene fremtreden, verdslige kvinnen og muren av dyd og moral blir brutt, og samfunnet ville ikke ha ytterligere forsvar mot kreftene til skremmende endring. Merker dere egentlig hvor de bruker den der skremselsretorikken? Og med dette her var bare starten, det kommer mer. Eaton, eller som hun ble kalt, men hun heter opprinnelig Peggy O'Neill, var ikke så viktig i seg selv. Det var det hun representerte som hun utgjorde trusselen. Ordentlige kvinner hadde ikke noe valg. De måtte forhindre hennes aksept i samfunnet som en del av deres forsvar av det samfunnets moral. Så det var det de sa om henne. Og det ble bare verre, fordi at de, sånn som du hørte på slutten, de gjorde faktisk det. De snakket ikke bare om det, de gjorde det også. De valgte å gjøre en kvinneboykott. Så når det var fest i Det hvite hus, så var det sånn, hvis Peggy O'Neill, eller Peggy Eaton, ville faktisk være med på festen, så ville ikke de andre komme. Eller at hun ikke fikk lov å komme, og hvis de skulle være der. Andrew Jackson, han har opplevd en svertekampanje. Og han ble rasende. Han kunne faktisk bli ganske sint. Så han kalte alle sammen i regjeringen eller kabinettet. Kalte dem inn på kontoret, slo handa i bordet og sa, er dere menn eller mus? Har dere ikke kontroll på kjæringene deres? Og de i regjeringen, de stakkars mannene, de tusla nå hjem da, de konene sine. Dagen etter så hadde de meldt seg ut av hele regjeringen, alle sammen igjen. Så de var myke menn, eller kanskje de var mus, hvem vet. Men det var en mann som ikke gjorde dette her. Han heter Martin Van Buren. Fordi at han var jo ungkar. Og når han var ungkar, så var det jo ingen som herset over han og skulle bestemme over han. Så han gikk gladelig i selskap. Og dette gjorde jo Andrew Jackson så takknemlig og så glad at han gjorde Martin Van Buren om til sin vicepresident. De møste faktisk vicepresidenten også. Så hva skjer når Andrew Jackson går av? Jo, det er det samme som det er i dag. Når en president går av, så kan det jo være det at de er med i valgkampen og fronter det nye som de ønsker skal være en president. Det gjorde han Andrew Jackson med Martin Van Buren også. Og han ble president på den måten. Fordi han var ungkar på det tidspunktet. Men han er ikke den presidenten som var ungkar da han kom til Det hvite hus. Det er en annen president. Men denne historien her er egentlig ganske viktig i forhold til kvinnerettighetsbevegelsen. For ifølge historikeren Daniel Ho, så påvirket opprøret som gikk gjennom mellom Eaton og vicepresidenten sin frue, Floride Calhoun, fremveksten av feminisme. Kabinettskonen insisterte på at alle kvinners interesse og ære stod på spill. De mente at en ansvarlig kvinne aldri skulle gi en mann tjenester uten den forsikring som fulgte med ekteskapet. En kvinne som brøt den koden var vanærende og uakseptabel. Og Ho, han bemerket videre at dette var den feministiske ånden som i de neste 10 årene formet kvinnerettighetsbevegelsen. De aristokratiske kvinnene konene til europeisk diplomater i Washington trakk bare på skuldrene. De hadde sin egen nasjonale interesse å opprettholde. Så denne her historien her er egentlig ganske interessant når vi ser på hvordan ting ble ifra 1700-tallet. Men
Vi skal videre angående svertekampanjen. Vi skal skru tida litt frem fra 1700-tallet til 1882. Presidenten, den 22. presidenten, Grover Cleveland, han var jo president. Og, men så skjer det noe når han skal stille til gjenvalg. Han tapp. Og det er nå for så vidt greit nok, men du vet, sånn som det står i reglementet til USA sin president, hvis du tap et valg, så kan du stille til gjenvalg en annen gang. Og det gjorde han. Etter 4 år så stilte han pika det til gjenvalg igjen. Og da gikk det en svertekampanje på en Grover Cleveland. Det gikk en svertekampanje hvor motstanderen påpeka det at han hadde et uekte barn, altså en løsunge. Og på den tida her så er det såpass alvorlig at du kunne faktisk risikere å tape hele valget på det. Og det gikk faktisk så langt at de hadde til og med et slagord. Ma, ma, where are my pa? Hva gjør man da? Grover Cleveland gjorde valget. Fordi at det som er at på den tida så kan man ikke gjøre sånne DNA-prøver, sånne her ting, og bevise at det er ditt barn hvis ikke det er registrert noen plass. Men det var jo en ganske hard svertekampanje som gikk da. Så det han valgte å gjøre, han sa, ok, greit. Den ungen der er min. Og han, og det var ikke bare noe han sa. Han betalte barnebidrag til ungen ble voksen. Selv om ikke det var noe bevis for det var ungen hans eller noen ting, så aksepterte han, ok, greit, det er ungen min. Og dette her ble faktisk populært. Han var ærlig. I hvert fall fremstod han som ærlig. Og det gjorde jo det at meningsmålingene, de skjøt jo rett i vers, og han ble president. Så de folkene på hans side, de svarte på motstanderen sitt slagord, Mama, where are my pa? Deres svar var, we are going to the White House, ha ha ha. Fordi at han var en ærlig mann. Og han betalte faktisk barnebidrag helt til ungen ble voksen. Og selv om det aldri kunne bevises. Og dette her er det som er interessante. Joe Biden, han er amerikanerne sin 46. president, står det. Faktisk er han amerikanerne sin 45. For Grover Cleveland er faktisk amerikanerne sin 22. og 24. president. Men vi skal videre når det gjelder svertekampanje. Vi skal skru tida frem helt til slutten av 1890-tallet. For i New York så var det sånn at hvis du hadde tenkt å starte en butikk, starte en bedrift, starte en bot, eller kanskje til og med det jeg gjør, lage videoer på Facebook eller YouTube, så måtte man betale løyve, eller ha en tillatelse. Og dette må du betale penger for. Til sånne svære baroner som eide deler av byen, og eide kanskje det eller det. Så det er enormt byråkrati som du måtte betale penger for at det skulle skje et eller annet. Men i New York så var det en guvernør. Og han likte ikke dette overhovedet. Så han jobbet imot dette. Han ville at det skulle være sånn, hvis du hadde lyst til noe, så skulle du få lov til å begynne med det. Var du en pådriver og ønsket å gjøre noe, så skulle ikke det koste noe all verden. Dette her liker jo ikke baronene. Og, for de tapper jo penger på det. Og de mister jo deler av makten sin og kontrollen over byen sin og etc. Så jeg kan tenke meg det at de tenkte sånn her, altså, vi må prøve å få kvittet oss med denne jævelen. Så hva de gjorde? Jo, de bestemte seg for å ta kontakt med presidenten og spurte det. Og de sa sikkert nå i denne døren, du, denne fyren er så jævlig. Kan du være så snill gjøre han om til vicepresident så vi får bekvittet han? Jo da. Presidenten gjorde han om til vicepresident. Denne presidenten her heter McKinley. Og han er kjent for en ting. At han er den første presidenten som har sutt i en bil. Dessverre for han, så ble han skutt. Så det var en sykebil. Og han døde rett etterpå. Og hvem var det som var vicepresident? Som nå ble president? Theodore Roosevelt.
Og han her, så de har prøvd å sparke han her og få han fjernet, og nå ble han plutselig faen med president. Så, og han her er i hvert fall en av mine favorittpresidenter. Han er energisk til tusen. Og han fikk gjort utrolig mye. Her snakker vi om en mann som er larger than life. Og han var både en skjønmerende mann, og det er for ingenting det at dere, når dere vokste opp, så hadde dere sikkert noe som heter en teddybjørn i armene deres. Det er oppkalt etter han Theodore Roosevelt. Og historien er mange på hvorfor det heter en teddybjørn, og hvorfor den er oppkalt etter han. Men det sies det at han er, det er fordi at han en gang nekta å skyte en bjørnunge. Så derfor så ble det funnet noe som heter teddybjørn, og det heter teddybjørn den dag i dag. Men han her hadde jo litt mer enn bare å være dyrekjær. Han startet noe som på den tiden var ganske ukjent. En haug med nasjonalparker. Yellowstone er opprettet av han. Men han fikk mer til han, og han fikk gjennom ufattelig mye lover. Han bygde om den amerikanske flåten. Og det han gjorde da, han hadde et slagord. Speak softly, but carry a big stick. Så han kunne gå fint på å sende flåten sin rundt omkring i verden, og hvis ikke landet eller byen gjorde sånn som han ønsket det, så tror han med å skyte på byen. Speak softly, but carry a big stick. Men, og han hadde enorm med energi. Og det er veldig mange som kanskje vil kanskje påstå at han faktisk hadde noe som på den tiden var ukjent. For oss er det veldig ukjent i dag. ADHD. Selv om hans evne til konsentrasjon kanskje tar imot en slik diagnose, så er det jo ikke utenkelig det. Så hvis dere som har ADHD, hvis dere vil ha en helt, se på han til Roosevelt. Men han gjorde mer. Han fikk gjennom utrolig mye lover, utrolig handlekraftig. Han lot seg avbilde. Han er en av de presidentene som har blitt avbildet flest i ulike positurer. Og han er ikke bare charmerende, han var en utrolig stor egocentriker. Og det ble sagt om han det, at i hver barndåp så var han barnet, i hver bryllup så var han brudgommen, og i hver begravelse så var han like. Men han fikk med, gjort gjennom utrolig mye, han forhandlet til det med en fredsavtale mellom Japan og Russland. Og det gjorde at han faktisk fikk fredsprisen. Og når han døde, så ble det skrevet i nekrologen det at han har gjennomført så mye i et menneskeliv, at man skulle nesten tro at han har hatt fire menneskeliv i seg. Og han, så det vil jeg faktisk si at han der er i hvert fall en av mine topp fem kandidater når det gjelder hvem som jeg anser som mine favoritter av presidentene gjennom historien. En annen president, og kanskje, ja, du kan jo si en annen ting om han, Theodore Roosevelt, det er at han, for det er jo ikke noe sånn, på den tiden så var det ikke noe som sa det at hvis du har stilt i to perioder, så har du faktisk, det sto ingenting at det var forbudt om å stilte gjenvalg. Så hans etterfølger heter Taft. Det er jo faktisk sagt at han var den mest feiteste presidenten som har vært i USA. Og det ble vel sagt i en svarte kampanje også, det at han en gang satt seg fast i badekaret i Det Hvite Hus. Og her er det det at de var enige i mye, men i og med at de var så store i personligheter, så sa fraksjonene det, liksom det at folk mellom der, de begynte å krangle med seg selv imellom, så han, når han plutselig ville ha et teft, ville ha et møte uten han Theodore Roosevelt til stede, så ble han Theodore Roosevelt sur. Så han startet sitt eget parti. Og det som, hvorfor jeg forteller dette her, er fordi at han, når han skulle holde en tale, så ble han skutt. Men det var det at han hadde en lang og svær tale, brettet sammen flerfoldige ganger i brystlommen sin, og så var brilletui hans over der igjen, så kula, alt det der, tok for kraften i kula. Så den gikk jo gjennom i hjertet hans, han blødde nok så kraftig, men han fortsatte å holde talen sin til han var ferdig, før han for til sykehuset, og legen sa det at jeg tror det er best at vi lar kula bli værende der.
Og da sa han det at det skal mer til for å drepe en elgokse. Så derfor ble partiet kalt for The Bull Moose Party. Og det er faktisk det eneste tredje partiet til en valg, til et valg som faktisk har gjort det bedre. De gjorde det faktisk bedre enn republikanerne. Så det ble så nummer to i det valget. Og det er vel eneste gangen, eller siste gang det har skjedd, at et tredje parti har klart å gjøre det ganske bra i et amerikansk valg. For det er faktisk ikke sånn at det er bare demokrater mot republikanere. Det er faktisk flere partier, men de er så små, de får ikke den type blesten. Så det ser ut som det er to partier, men det er som regel flere der. For eksempel Green Party og Liberty Party. For eksempel. Men vi skal videre, og nå har vi havnet inn i begynnelsen av 1900-tallet. Vi skal til en president som heter, ganske ukjent for oss kanskje i Norge, Calvin Coolidge. Og han fikk tilnavnet Silent Cal. Årsaken til det var at han var så, som det er på ordet, stille. Han var ikke så pratsom. Og det ble sagt en historie om han at det var en fest inne på Det Hvite Hus, hvor servitrisa kommer bort til han og sier at jeg har veddet med min venninne at jeg skal få deg til å si mer enn to ord under denne middagen. Du taper, sa presidenten. Men, sant eller usant, det vet vi jo ikke. Men, det var noe som ble oppfunnet på den tiden. Radio. Så, forestill deg på den tiden. Radio? Hva er det for noe? Så han gikk jo inn på et rom. Ingen folk rundt ham. Han kunne ha et manus. Og så kunne han sitte der alene og prate gjennom en mikrofon uten at noen så på han. Og når folk hørte det, så fant de ut at han var jo forbannet en god taler. Han var jo flink som faen. Så kanskje tilnavnet Silent Cal ikke passer likevel. Men vi skal videre. Vi skal til den siste presidenten. Ronald Reagan. Det som er med Ronald Reagan. Han var demokrat. Og han var skuespiller. Jeg kan forresten huske en av de første gangene jeg hørte om Ronald Reagan. Det var min mamma som fortalte det at når han ble valgt til president, så, og det var på når hun gikk på lærerskolen, at en av medstudentene sa det at nå har det rablet for amerikanerne når de velger en skuespiller til president. For han var skuespiller, han hadde ikke en av de der store filmer. Det var som regel B-filmer. Men det som er spesielt med han, det er at han lagde jo fagforbund. Han lagde fagforbund for skuespillere. Han hadde jo det som på den tiden ble kalt for en podcast. Og podcast på den tiden var det at han feika at han var på baseballkamper. Så han lagde lyder, sånne her ting, sånn det skulle høres ut som at han var til stede, selv om han egentlig ikke var det. Og han lagde jo fagforbund for podcast. Han lagde fagforbund over alt han kom. Men så skjer det noe. På 50-tallet, etter 2. verdenskrig, så får amerikanerne panikk. Den store kommunistjakten i USA, der amerikanerne så å si leite etter en kommunist under hver busk. Og det var faktisk så stor panikk angående kommunismen, at det var nok det at jeg kunne bare si at om det er kommunist, så vil du få politiet på døra di neste dag. Og da blir du utskviset av miljøet du var i. Du blir sparket fra jobben, etc. For kommunismen handler jo litt mer om fagforbund. Så fagforbund ble aldri sterkt i USA. Og Ronald Reagan, han tok og tystet på sine for å slippe unna selv. Og det gjorde jo det at han ble jo utskviset fra demokraterne, for at fagforbundet og den type ting er veldig demokratisk, altså angående partiet. Så han var demokrat på sin hals, men han ble utskviset. Så det han gjør da, er at han
han forlat partiet og meldte seg inn i republikanerne. Han gift, og på denne tida så er det jo sånn, og det tror jeg faktisk enda er i USA, at hvis du ikke tilhører demokraterne og går over til republikanerne, så går det ut over ditt familieliv. Så han måtte skille seg fra kona si. Og det er kanskje... Jeg ser liksom for meg det at det er jo de der historiene angående EU-valget på 80-tallet. Da var det vel der at familier ble splittet på grunn av hvor du sto angående din mening om EU. Og sånn, men sånn er det i USA den dag i dag. Og så han ble republikaner. Og han ble pika det. Han gifte seg med en ny kone også, som var republikansk. Og han ble president. Tenk deg hva de må ha fortalt om han. Bakom hans rygg. Og Ronald Reagan var antageligvis klar over det. For når det var en sånn der jubileumsmøte for fagforbundet i USA, så ble jo han invitert som æresgjest. Og da skulle han tale. Og grunnen for at jeg sier han var nok antageligvis litt klar over at de har snakket litt drit om han. Det var fordi at når han skulle gå til talerstolen, så fikk han litt sånn slapp applaus. Og da sier han, I guess it's not too many of you who have voted for me, right? Og da så de litt sånn på hverandre, og så sier han at, but I am the first union man to be the president of the United States of America. Tusen hjertelig takk for meg.